Hjertelig takk, president. Som velferdsprodusenter står kommunen sentralt, og en solid kommuneøkonomi er viktig for å sikre kunnskap i skolen, kvalitet i helsetjenestene og at det sosiale sikkerhetsnettet styrkes. Utgangspunktet for å levere er bedre enn på lenge, og man må altså tilbake til 90-tallet for å finne like gode økonomiske resultater som det vi hadde i 2015-2018. Samtidig er det et rekordlavt antall kommuner i ROBEK, og dette gir presidenten et godt utgangspunkt for å satse på kjerneaktiviteten, og jeg vil særlig trekke frem skolesatsninger. For president, tidlig innsats, satsing på læreren og styrking av yrkesfagene, det er viktig for Høyre. Og nettopp derfor er det at vi har styrket disse satsingene, slik at kommunene har et godt grunnlag. Det handler altså om å gi ungene våre det beste utgangspunktet i livet, og bidra til at alle skal ha like muligheter. Gratis kjernetid i barnehagene, redusert foreldrebetaling for lavinntektsfamilier, bidrar til det. For tidlig innsats starter i barnehagen og kan bidra til å motvirke sosiale forskjeller. Og derfor har vi høye ambisjoner for innholdet. Vi har fått på plass en rammeplan for barnehagesektoren. Vi har fått på plass en bemannings- og styrket pedagognorm. Det handler om å starte tidlig, og stimulere våre små håpefulle, for det ligger mye læring gjennom smart og god lek. Men president, tidlig innsats er så mye mer. Nå har vi gitt ekstra midler til lovfestet plikt. Til å sikre gode overganger mellom barnehage og barneskolen. Små unge håpefulles første møte med skolen skal og må være positivt. For noe så enkelt som å vite hvor toalettet er, eller å få hils på nye voksenpersoner, bidrar til et mykere møte og en bedre overgang. For aller viktigst står det å føle mestring, spesielt faglig. Det gir læringsglede og økt selvtillit. Økt selvtillit bidrar til livsmestring. Å lykkes med tidlig innsats står derfor sentralt i vår politikk. Vi må sikre at alle barn tilegner seg tilstrekkelig ferdigheter innen lesing, skriving og regning i barnetrinnet. Og siden regjeringsskiftet har vi altså fått en solid kursendring fra sent til tidlig innsats også i skolen. Undersøkelser viser imidlertid at vi fortsatt har en forskjellsskole i Norge. Det er alt for mye å si hvilken skole du går på, hvor i landet du bor og hvem foreldrene dine er. Høyre vil bekjempe forskjellsskolen, fordi kampen mot forskjellsskolen er kampen for kunnskapsskolen. Norge har blant de beste utgangspunktene i verden for å skape en skole med muligheter for alle. Og den, president, den må vi bruke. Da er det feilslått politikk fra de rødgrønne. Når de ikke vil ta i bruk undersøkelser, trekke Norge fra PISA, fjerne kompetansekrav, kutte i videreutdanning, vil ikke ha noe krav om nedre grense for skolekvalitet eller lovfeste tidlig innsats. Da trenger vi ikke noe rødgrønn politikk. Da trenger vi også mer styrking av... Og det er Heidi Greni. Borgerlig politikk, takk. Vi har 3 minutter taletid. Et sekund over. To også.